Adrian er at the moment in the kitchen og skal kjøre. Jeg fant nettopp plasma rifle, Adrian. Plasma rifle, Adrian. Den har så kul design. Det skjer som plasma rifle fra Fallout. Jeg gjør faktisk det. Kompisen igjen, betyr. Ja. Altså, han er jo bare too funny. Han er best. Too fun to exist. Ja da, men det skal vi få nå. Ja. Au. Der kom den, ja. Hello, Rev. Savner jeg. Jeg var jo i stad, men da la ikke jeg så mye merke til at han var. Han hadde ikke kanonene sine. Ups. Crash. Oi, der skjer ting, ja. Ok. Så ja, Even, har du spilt originale Doom i hele tatt, du? Eller noen Doom-spill? Oh, fuck. Dæven steke. Extra life achieved. Acting, eller noe sånt. Ja, nå er det to episoder som jeg har spilt her nå, så må jeg bare get with the program. Stemmer. Faen. To knapper, Rasmus. Ja. 500 kroner. Fuck Adult Swim. Nå skal jeg hate på Asma også, ja. Nei, jeg går noe vekk da. Oi. Bloodpuncher, ja. Det var en ganske solid den også, ja. Så må jeg begynne å lære meg å bruke dash også. Tror du stod noe da? Tunnel! Fett. Secret, secret. Et spørsmålstegn. Altså, hva hadde du tenkt hvis du hadde gått... Finnet svært glødende og svevende spørsmålstegn, ja. Ja? Ja, nei, vet jeg, altså. Det hadde skjedd noe oppe i topplokket. What is this? Dusch, nei vel. Unreal Tournament 3? Har vi kanskje putt med... Ja, har han sagt noe mer enn det? Gitt oss å gå det opp, og se om det var noe mer før det, eller om det var... Why you gotta put me on the spot like that? Nei, ok. For jeg spurte om han hadde spilt noe Doom før, så ok, så... Med andre ord, ikke. Vil jeg tolke da. Unreal er jo ganske samme gata. Ja, ja. Det er nok derfor han skrev det andre. Sånn. Men jeg har jo ikke spilt Unreal Tournament 3. Unreal. Eller 2 eller 1. Åh! Oh. Åh! Oh. Wow! Fett. Ja, altså, originale versjonen, I guess. Fra første spillet, liksom. Jeg tror faktisk ikke det finnes noen offisiell release av... Nei, men altså, du fikk den sangen i spillet her nå. Yeah. Ja. Hvordan... Kan du spille den av, liksom? Jeg tror det. Men cool. Man. Vi får se. Har hørt på MF Doom. Ok. Det er nærmest sånn kjem Doom. Er det en pøsel du ikke skjønner? Ja. Stå og sprett litt på den mens du tenker. Åh, er det Heavy Metal Choir? Ja. Blipp. Det er jo et hør, da. Ja, med tenner. Nei,
faen, det må jo være noe med dingsen her da. Så blir den der skutt, sikkert. Hæ. Ah, ok. Skal han begynne med sånn weird... Business related. Åh, oh, så sexy hule. Det er bare kjøtt og innvoll av gugge, eller? Nei! Åh, tentakler da! Det måtte jo selvfølgelig være. Hater dere nå. For det var ikke nok tentaklegrop i sted, liksom. Jeg er ikke fan av dere der, ass. En ting er jo når du ser hvordan... Hva skjer da, vikinger, eller? Jeg var så snill med det. Kan du dashe bakover når du står på bakken? Det funket dårlig. Ikke i Gelé Life. Nei. Faen! Går ikke an til å... Får ikke hoppe igjen? Nei. Hæ. Faktisk ta det rolig, et dumt spill. Seriøs? Det er jo ikke nok tid. Men sangen her er i... Det er en litt tregere versjon av... En eller annen sang i originale Doom. Jeg har hørt så mye på originale Doom soundtrack at jeg klarer å høre alle referansene her nå. Ja, det er mange av meg, ja. Dysj. Ja, nå har jeg gått klipp av meg, men nei. One up, da. Det var en ting. Ups. Jeg liker lyden av den, da. Dysj. Det er sånn gitar-riff, liksom. Faen, skulle klart å huske på dash-knappen. Men det gjorde jeg ikke. Ah, ja. Skal vi bare keep going med den her, kanskje? Tror du det? Kan meg trykke på noe? Nei. Nei, det er noe jeg velger en ny upgrade, ja, men ikke... Nei, jeg velger en ny mod, og ikke en upgrade på en mod. Hva sånn har jeg? Microwave beam. Mikrobølge beam. Yes, please. Du så jo sexy ut, da. Don't mind if I do. Kronk. Han er litt snillere, han dumen her. Det er en central power core nearby. You can use it to activate the mech and clear a path forward. Lantern. Lampe. Så nå kan du stoppe lampe oppi der, er det det som er det til? Ja, yeah. Det kan stoppe ting. Wow. Cool. De skulle overgå det jeg så for meg som det skjedde, liksom. Åh? Oh. Jeg så ikke for meg at det skulle bli en så feit lysstråle, liksom. Så for meg at det skulle bli tjukker, men ikke sånn at den blæsta hele liksom, størrelsen på døra. Er vi i helvete nå, egentlig? Det ser jo litt sånn ut. Men jeg synes helvete og Mars ser overraskende lik ut, da. Ja, spesielt hvis helvete har kommet til Mars, så tror ikke jeg at forskjellen er der. Nei, ikke sant? Og det er jo det som er litt av det deal. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes de klatreveggene der var så støgg. Litt støgg. Skjønner som en bjørk. Jeg vet ikke hvorfor jeg synes de var stygg, men de var stygg. De var sånn ubehagelig å se på. Fienden er så basic at de ikke orsker å slenge på battle-musikk engang. Ja, ja. Den breder der, ja. Det er sånn, egentlig ikke noe mer viktig med dem enn bakgrunnskuliss. Ja, ja. Sånn, du kan jo gå forbi dem da, hvis du vil, liksom. Ja, det er Follow the Green. I will follow green. Oh. Klatre begge. Ah.
ikke hva som skjedde der, men... Men på en måte jeg gjør det der for å komme tilbake dit, er det sånn du forstår? Det er kanskje sånn det funker. Kanskje det, men har du vært på alle grønnene? Det tror jeg. Three force fields? Ja, what? Three hell doors. Always three hell doors. Ja, nå er vi her. Han her var jo... Han så det i sted. Men what? Men altså, en annen plass da. Men det var dem to statuene, hva skal jeg si. Ah. Fett. Nå tror jeg det begynner å skje, eller? Det høres. Hvis tenker jo sånn ut. Det er sånn du vet, når du går inn i et rom, og så hører du battle-musikken begynner bare oh shit, oh shit. Åh, ok. Takk. Jeg lar meg fly litt rundt her, ass. Took his ass. Skal bare... Jeg lurer på om jeg har gjort en tabbe. Som gjør at det bare datt helt ut av den. Jeg satt fast i noe. Ja, nå bare gikk alt til bars. I'm gonna have to ta meg sammen. Flame. Belch. Belch. Blech. Flame blech. Flame blech. Når det der skjer, så er det bare den, ass. Ja. Vet ikke hva det var som skjedde en gang, men... Jeg havnet veldig feil i forhold til hva jeg tenkte og ville og ønsket og håpet på for fremtiden. Jeg håper det som skjer når du dør, da. Da endte ut som du ville. Nei, skal ikke være kanskje en annen våpen, da. Har du prøvd å gjøre plasmaen, eller? Her. Jeg bruker ikke noe min, nei. Oversikt over hvordan kartet her ser ut da. Og så bare sprenger han der. Du drept den da. Du går til deg. Thank you.
Der, ja. Don't fall into the lava. Men satan. Er det der noe for ansiktet nå? Jeg synes soundtracker skal komme snart. Ja, jeg tenker liksom at de slipper seg, liksom. Doom Eternal, så at du kan liksom høre soundtracket. Standard. Ja, det er et eller annet som virker som om... Ja, som det ikke er så vanlig at det skjer. Først er du med, da. Ikke skjer. En... Viva Napoli, tror jeg det var. Og en margarita en Vesuvio. Ja, ok. Yep. Yes, oi. Jeg sikkert holdt å si tre pizza, men... Oh, der har vi en god gutt. Nei, det er faktisk veldig vanlig at soundtrack til spill dropper på Spotify, liksom. Finn masse av det. Det er bare at Nintendo sine ikke gjør det, av en eller annen grunn. Men alle på PlayStation og sånn, de gjør det ofte, altså. Så begge Aura and the Blind Forest soundtrackene er der. Det første, eller Doom fra 2016 her. Men Doom Eternal har ikke lukket penger. Det største problemet kommer liksom av at jeg bare havner feil plass. Hey boys, har Ebola utviklet seg nå? Lenge til dere skal spise? 10 minutter? Ikke så veldig lenge. Ebola og SARS. Adrian er å kjøre. Faen! Oi. Sett meg fast i ting. Dårlig pitch på oppåplaten, nå er jeg spent. Der ja. Jeg er så spent om du overlever her. Nei, så langt i spillet her så er sprett-greien og det at du slår hodet til folk ned i skuldrene deres som er mine favoritt-tingene å spille. Ja, det er ganske heldig. En revenant og en sånn anorektatron. Arachnotron, hva er det? Arachnotron. Arachnotron. Nei, fuck. Dere to ekstra knappene er faen meg et helvete. Jeg bare klarer ikke å deale med dem. Det er to ekstra knappene? De er da slit med de to ekstra knappene. Det er så gærlig. Fuck me. Nei. Så jeg kommer bort hjem når jeg ikke skal komme bort hjem. Der ja, der ja. Der. Tommel opp. Yes. Det er så jævlig bra det du gjør. Det blir så godt humør, da.
Det redder meg liksom, når du døver lava i Doom, så er du vanligvis ikke bli etterpå, men så kommer den der og bare don't worry bro, tommer du opp. Det er jo referanse til, Terminator 2. Streamen fra Discord mens dere spiser. Skal vi legge inn dem, mener du? Ja, så at vi har noe å se på mens vi spiser. I streamen. Ja, så får jeg ta det. Hvor skal jeg? Hvis du har Discord som app. Jeg har jo kind of det. For da kan du... Da kan streame inn i Discord, så kan du legge Discord i OBS, kan du ikke? Som en source. Ja. Det er jo sånn du må gjøre det i så fall. Men spill ferdig det her først, så tar vi det derfra. Jesus. Rysj. Der ja, på jobb. Nei, nei. Faen! Episoden er egentlig over, men det er litt sånn, skal vi slutte på en downer, eller skal vi la deg prøve på en gang til, liksom? Jeg skal få til det, ja. Ok. Det er så jævlig vanskelig. Eller... Jeg føler jeg måtte døve på litt sånn bullshit-ting akkurat de siste gangene her, men... Samtidig så vil jeg ikke at det skal høres ut som om jeg mener at... Og det er egentlig enkelt. Det er egentlig lettere. Det er bare teit. Der ja. Det er... Spiller som er dumt. Rett knall. Nå har du skjøyt gjennom dette. Du kan ødele kanonene dine. Altså. Det er jo. Ja, anoreksitronen, altså. Den er plagsom. Anorektotronen, det er ikke hva jeg sa for noe. Nå husker jeg hva jeg sa egentlig. Det var jeg som sa. Ja, men jeg sa det jo feil først. Og da ble det sånn anorektotron. Jeg husker det. Jeg får gå tilbake i episoden når vi redigerer noe skjer på. Og der fikk vi en avokado, of course. Nice. Jeg trengte den. Der fikk vi 100 avokadoer. Fort gjort. Gå fra 1 til 100. Ja, du dukker opp igjen, så blir det fort mange flere, altså. Ja, kom hit nå. Nei! Hvor er du på vei hen? Så du bare respawner egentlig når du lander ned i mat? Nei! Fy faen! Det er morsomt. Nei, det var faen meg irriterende. Trykker feil. Jeg synes det var morsomt. Jeg må begynne å sitte i kontrollen snart, altså. Det blir for dumt å trippe og sånn. To ekstra knapper, ja. Ja, jeg skulle slutte å bruke dem, faktisk. De skaper bare kvalm til meg, ja. Ok. Ja, men du, kompis. Split your head into pieces. This is Doom Guy's last resort. Skal vi ta denne kødden der da? Nei, men... Ugh.
Nei. Nei. Vegard Molde liker at det som skulle være til hjelp har blitt en hindring. Altså de to ekstra knappene. Jeg liker ikke det. Nei, jeg skjønner, men sånn, det ender med at jeg blir stresset, og så trykker jeg dem inn, kanskje. Det er mye lettere å huske på hvilken knapp som gjør hva, enn når det bare er en knapp som gjør en ting. Da er det jo flere knapper som gjør samme ting igjen. Ja, nei, jeg skulle til å gjøre en referanse akkurat nå til Arrested Development, men jeg kom på at for det første så er den sykt racist. Og for det andre så funker den ikke når det er bare meg, det må liksom være to personer. Det er, sånn, det er en sånn go-to-referanse som hodet mitt prøver å dytte inn i verden, men det er ikke smart. Det. Gud. Er det han fra Spider-Man som flirer? Det er pizza. Ok, i Spider-Man 2 spiller, så har vi jo sånne pizza sidequests. Men musikken her er den musikken som spiller på det hele sidequestet. Bare at det er med hans latter i stedet. Yep. Så det er altså Adrian sin. Oh lord, make it stop. Pizza time. Nå er det pizza time. Det er det faktisk. Jeg trenger pizza for å få til det her, tror jeg. Men så var det det å få på i Discorden som dere snakket om. Jeg er sikkert ikke invitert der engang. Dick. Dere vet ikke om noe fest da, som dere kan dra på. Det er lurt de fire teen-something-kidsen som satt og hang på ekspressen. Tror på det. Seriøst? Ja. Wow. Det er greit.